ut i en skog, og så finner de sånn lampe, og så gnir han inne på det, og så kommer sånn ånd ut, og så sier han, kan, takk for at dere slapp meg fri, jeg var liksom innestengt av mange tusen år, dere skal få tre ønsker hver. Satan, tenker de, tre ønsker hver, mellom oss tre liksom, det er jo jævlig mange ønsker. Ok, så sier han, jeg tenker han først, så sier han, jeg vil ha 1 milliard dollar på kontoen min. Og så bang, så kommer kontoutskriften liksom ut av det blå, så ser han liksom det er 1 milliard og 3 dollar på kontoen. Han hadde 3 dollar fra før, altså. Og så tenker han andre, ok, jeg vil være den rikeste i verden. Og så bang, får han opp kontoutskriften sin, og så ser han liksom at det er faen 300 milliarder dollar på kontoen. Og så tenker han tredje, hva skal jeg ønske meg til første ønske? Jo, jeg vil at armen min skal rotere med klokka hele veien. Og så, ok, så er de andre på, ok. Hvordan? Det er sånn hanske for deg, ja. Det er allerede, tror jeg. Og så ser de andre, ok, og så skal vi ta vårt andre ønske, og så tenker han først igjen. Hva skal jeg gjøre? Jo, jeg vil ha den fineste damen, at hun skal være glad i meg, hun skal være kona mi og få masse barn, hun skal være alltid lojal og ja, kjempeglad i meg. Og så plutselig så kommer en dritfin dame løpende gjennom skogen og henger seg rundt den første fyren og begynner å kysse på han og klemme på han. Og så ser de andre, ser han andre som sitt andre ønske. Jeg vil være den fineste fyren i verden. Jeg vil at alle damer skal ha meg. Ingen damer som jeg ikke kan få. Alle damer skal være tiltrukne til meg. Jeg kan få hvem som helst. Og så var meg han var ferdig med å si det ønsket sitt. Så kommer hun første damer som henger rundt den første fyren. Og begynner å ta på han andre også nå liksom. Siden han er så fine. Men så ser han treie på dette og tenker han. Ok. Andre ønsker min så vil jeg at den andre armen min skal rotere den andre veien. Jeg har fått det til nå. Ja, det er bra. Så blir armene rotert av sammen. Ønsket. Jeg skal flytte det. Ok. Så kommer tre, så tenker jeg tre ønsker. Jeg trenger den første. Hva er det du skal ønske meg nå til siste? Jo. Jeg vil aldri bli syk. Jeg vil alltid at ingen sykdommer skal kunne ta meg, jeg vil alltid være friske. Ikke engang en liten virusforkjølelse, liksom. Og så ser han liksom, en gang han har sagt, og så kjenner han halsen blir bedre, bihulene blir lettere å puste, og leddene verker ikke så mye, og musklene føles mye sterkere og bedre. Så ser han andre der, liksom, tenker han, ok, siste ønsker vi, hva vi skal ha. Ok, jeg vil alltid være 29 år gammel. Jeg vil alltid se sånn som jeg ser ut nå, og aldri bli en dag eldre enn det, liksom. Og så ser du bare han liksom trekker og forandrer seg. Han holder, liksom, han ser bare yngre ut. Ser på han er fortsatt 29. Så ser han tredje, så tenker han, ok. Jeg må bare forsvare dette her. Sånn. Nei. Så... Nei. Det er lett. Det er jo... Og så tenker han, til mitt tredje ønske så vil jeg at hovedet mitt skal begynne å nikke opp ned hele veien. så var det siste ønsket, så sier han, ånden, ok, men da var det alt som forsvinner. Bare puff. Så blir de tre enige om at de skal møtes hverandre gjennom noen år, liksom, for å se hvordan det går med dem. Hva de har gjort og sånn. Så stikker de hver sin vei, og så noen år etterpå så møtes de igjen, så kommer han først og sier, å, jeg har investert den milliarden min. Jeg har fått så mye penger og vært så suksessfull. Og kona mi har vært så lojal, og vi har hatt flere barn allerede sammen, liksom. Jeg har det kjempegodt. Så kommer han andre og så sier, jeg har lagt masse penger i veledighet og sånn, jeg har hjulpet mange over hele verden, og jeg har nesten ikke rørt pengene mine, for jeg har så mye. Og kona di, hun er ganske flink i seng over hun, altså. Og så kommer han tredje,
Og så kommer han tredje gående, sånn som dette her, så sier han, gutta, jeg tror jeg har fucket opp. Kom her, vent du nok. Nei, nei.